Ja. Hu Elsa og han Steinar som i dag skal stifte bo, fant lykken mellom kalverull og loff i kasse to. Den er god, vet du. Ja, men hold kjeft nå, nå kommer jeg med, skjønner. Mens Elsa slo inn tomatsuppe, ost og kaviar, og smilte til han Steinar, sånn blei både varm og rar. Men da slo inn frukten, ja, da var det meste gjort. Han Steinar blei så opphissa, så han glemte seg helt bort. Han la seg over disken, og så viska han til hu. Jeg har aldri sett noen holde rundt en banan sånn som du. Ja, det kommer mer her, skjønner du. Ja. Og må de leve lykkelig til de blir gamle og grå, og få et hus i skogkanten og mange søte små. Hør da. For nå som dem er gifte, kan jo Steinar bare gå med loffen rett i kassa uten bærepose på.